Hjertelig velkommen tilbake alle sammen til en helt ny Forza Horizon 4 video. Fy flate tilbakemeldingen jeg fikk på min forrige video av dere var seriøst helt insane. Altså det var latterlig på hvor mange kommentarer, på hvor mange likes og hele pakka som rent inn. Det var kjempeartig å se, så tusen takk til absolutt alle dere. Jeg har et mål om å nå 800 tommler opp på videoen her, så husk å legge en stor tommel opp, abonner på kanalen, men sist ikke minst, ta et husk klikk på bjellet. Så akkurat nå så er vi i Edinburgh og sjekker den nye bilen min. Fy flate, bare følg med på det her, folkens. 2016 Aston Martin Vulcan Forza Edition. Helt insane bil som sitter ekstremt godt på veien. I dag så tenker jeg at vi skal ta og gjøre litt arbeid, så jeg har kjøpt meg et bilselskap som heter World Fastest Rentals, så vi ser at vi kan låne ut biler og selge sportsbiler. Wow, shit! Det var ikke meningen. Men fy flate, jeg må virkelig bare ta av maten for denne bilen her. Hvis jeg da så kjører litt mer med enn etterpå, jeg tenker nå til å starte i hvert fall videoen med å gjøre dere fast, World Fastest Rental oppdragene som vi da har borte her i Edinburgh. Jeg har aldri vært på det hennes situasjon, men da skal vi alle forsøke. Så prøv. Vi skal ta også beat the speed track, den er grei. Oh, ok, det var still. Skru av denne musikken, jeg hater musikken der. Fjern musikken, der da, takk. Ok. Det var veldig følsom, i alle fall. Skjønner jeg nå. Skifter litt andre greier også. Veldig følsom og off i flate. Veldig husker på når jeg sitter på veien, ass. Det var såpass, ja. Det var såpass, ja. Dette var ikke jeg vant med helt tatt. Den var veldig følsom. Med en gang så datt den bare rett ut, vet du. Veldig, veldig følsom. Den her kjente jo å sladde med en eneste gang jeg bare tar på. Bare litt av den tar på her nå. Skal jeg få se her nå om jeg får til en... Ah, den er jo dreig, vet du. Den er jo dreig. Den er jævla trailer, jo. Det er en Batman gjennom trailer. Hva er det her for noe? Det er en Batman trailer her. What? Jeg svinger ikke, og så bare plutselig så skal bilen kjøre til venstre. Så den er jo veldig, veldig følelse om å se på hvordan det er nå. Oi. Nei, det er jo ikke, altså. Dette tror jeg virkelig ikke. Jeg skjønte å sledde sånn og knuste det bra sønder og sammen. Skal vi se, vi skal opp til, altså... Vi skal seriøst opp til 346 i min time igjen, alright. Det vil jo ikke kjøre, altså denne trailen her svinger jo ikke, vet du. Altså, sving på en eller annen i en banja billig bil. Jeg trenger liksom ikke gjøre noe som helst i det hele tatt. Jeg må bare fokusere på å bare gjøre de minste bevegelsene, for fy flate, den her reagerer på millimeteren, ass. Ja, men det er helt enig, det var det som ble galeste jeg noen gang vært borte. Jeg var så fy flate for en elendig bil, altså, han vekk. Jeg fikk en stjerne her, og det var så fortjent for å si det sånn, ass. Det var så fortjent. Jeg skal ikke, nei, glem det, gidd ikke. Vi fortsetter, jeg skal ikke kjøpe de møkkebiler igjen. 2011 Bugatti Veyron, ok. Bugatti er jo kjent for å være med raskeste bilene i verden nå, altså det kommer ikke helt så ut, både Bugatti og KNC-ing. Ok, vet du, da gira. Fy flate, det her har det ikke vært, det er mulig som får kjøre Bugatti, eller? Så 161, ok, greit. Dette føler jeg kommer til å bli veldig morsomt. Kom igjen nå, let's go. Let's go. Fin bil da. Veldig stilig, en veldig fin bil. Nei, å kjeft, jeg skal forrette deg. Den her var litt samme som hennes sin, egentlig. Den var veldig, veldig følsom bratte. Ikke noe glad i det hele tatt, den er så følsom som den er. Men det går fint, det går greit. Skal vi se nå, vi skal fortsette videre bort dit, alright. Ja da, skjønner jeg at jeg skal dit, skjønner jeg at jeg skal dit. Selvfølgelig bare sving den her, vet du. Nylig, nylig, nylig. Kom tilbake til 161, ja da. Slapp av. Skal jeg inn dit? Nei. Og du mener at jeg skal klare den her et 161 som en time igjen? Altså, er du morsomme? Er du morsom? Du må være morsom, du. Skal jeg klare den her i 161 som en time igjen, så skal jeg ta en 90. 40 grader sving i 200 km i timen, når det egentlig er 40 i sånne her, og du forventer at jeg skal klare den i 161. Altså, du må seriøst røyke av sokken din, ass. Kom igjen nå, vi klarte den i hvert fall. Det var ganske fin i match. Så jeg vet ikke helt på hva jeg synes denne bilen her, men den er egentlig absolutt alt for følsom for meg. Den er ganske grei å kjøre svingene egentlig, men jeg merker at de må gjøre noen innstillinger på rattet og så ringene også. Jeg skal ta og så fortsette å kjøre denne bilen her. Altså, den er jo syk da, det er noe jeg skal si. Altså, den er jo liksom kåret til verdens raskeste bil flere år på rad. Wow. Quick get back to 161. Ja, da slapp av, men jeg kan jo til på å... Skal ikke krasje bilen her da. Jeg merker at jeg må på en måte svinge litt annerledes saktere. Jeg må på en måte kjøre saktere generelt egentlig med hele bilen.
Og da sitter den ikke like godt som jeg ønsker. Kanskje den innstiller meg kan ta og se før liksom man kjører, men I don't really know. Det kommer jo overhovedet ikke til å klare det her på to stjerner jo nå. Jo, jeg tror kanskje jeg klarte å leve oss på to stjerner. Virkelig. Jesus Christ, kom jeg ikke der. Jeg er veldig sikker på at hvis jeg gjør den her igjen, så er jeg nok sikker på at jeg klarer i alle fall å næle tre stjerner, så det ikke jeg tvil om, for jeg, som regel så har ikke jeg klart alle sammen på tre stjerner, men jeg har i alle fall gjort dem flere ganger, i alle fall for å klare i alle fall å nå tre stjerner, så det er på en måte det som jeg bruker å gjøre. Men vi tar i alle fall et nytt kapittel her nå, jeg tror det her er noe av det siste, og nå, altså jeg har ikke tatt helt fint som nevnet at vi skulle ta oss og kjøre Mercedes, så det skulle ta oss og gjøre 2017 Mercedes-Benz AMG GTR. Det den bilen som jeg hadde i forrige video, den som var min favorittbil. Da, Awesome, Martin. Alright, let's go. Dette skal vi egentlig bare gå barnemat etter sånn. Dette har måtte vært en min favoritt bil også. Ja da. Let's go. Cross country in style. Startet dritbra. Det, jeg merker at det her er jo... Altså, jeg trodde det var samme bil, men det var jo ikke. Jeg merker det... Det her er ikke samme bil. I alle dager. Den her er jo helt tåka. Den her tykte jeg tunet i det hele tatt. Litt mer følelsenbil var den nå. Ikke så veldig artig for min egentlig, selv om den andre... Min Mercedes var mye mer sykere. Altså, må du liksom være... Må du seriøst være liksom der. Altså, jeg kødde ikke. Må du være i svingen der når du skal svinge. Liksom, kan ikke den programmere det spillet her til at bilene kan være noen andre plasser liksom. At den kan... Altså, hva som har skjedd med rattet nå, da? Du skal være der, du skal... Hvorfor har du låst deg til høyre siden? Hæ? Hva som skjer, egentlig? Kan ikke du bare være rett frem, da? Ok, da prøver jeg på nytt i hvert fall. At det er sånn denne rattet her bare ville ha levd seg i verden og ville ha låst seg til høyre. Ok. Da prøver jeg på nytt igjen, folkens, i hvert fall. Da prøver jeg på nytt igjen. Da, vet du. Mye bedre start. Altid en mye bedre start hver eneste gang jeg får starte alt på nytt igjen. Det går så sinnssykt bedre enn det her for å kjøke gjennom løpene eller pakka. Men også uten tvil er jeg ekstremt glad i Mercedes. Ekstremt, ekstremt fin og god bil. Jeg merker kanskje, eller jeg tror mest sannsynlig at dette må tynes litt på. Det tror jeg. Åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, Jesus Christ, den var streg. Den var irriterende dårlig. Kom igjen nå. Let's go. Får jeg en fin sving her nå? Ja da, det går greit til det her, så. 220 timen, altså det er ikke ille, det er ikke, selv om jeg skulle gjerne ønske jeg kunne ha den litt den raskere, for å være ærlig. Det tror jeg også. Fin annen sitt godt å svinge den egentlig, veldig følsom også, men jeg tror det handler om noe om tuninga. Går opp til 20 gir også, det er ganske fett. Jævlig sinnssyk rask bil. Fint da, den sitter bra. Jeg liker den. Jeg liker den, for den sitter mye bedre. Den er ikke like følsom som Bugatti noen andre. Selvfølgelig så er jeg opptatt med å skifte, for jeg vil ikke ha denne jævla drittmusikken som spiller her. Altså, når du først legger musikk i et spill, kan du legge noe bra i det minste. Altså, noen ganger skjer bil, så plutselig begynner Beethoven å spille. Jeg skal kjøpe noe sånn gammeldags musikk når jeg spiller bilspill. Det er ikke sånn at jeg ligger 300 km i timen og tenker sånn, nå skal jeg på Beethoven. Det er gærne. Men da har jeg kjørt litt av den fortere, så har han jo klart den på en stjernes da. Det har jeg, virkelig. Så da tror jeg vi har den siste kapittelet her nå, folkens. Og da blir det selvfølgelig en 2018 McLaren-scena. Wow. Virkelig. Wow. Får vi se i alle fall på hvordan McLaren er. Jeg er godt kjent med McLaren nå. Det var egentlig med å starte eller spille, eller på en måte som er både frontcoveret av Forza Horizon. Hvis jeg ikke tar helt fel, ser jeg nok scenen da. Jo da, det er det, vet du. Men det blir spennende, det blir veldig spennende. Dette tror jeg blir sinnssykt morsom. Ok, wow. Ok. Single scratch? Har vi damage counter også nå? Har vi damage counter også nå? Ok, er det med biler nå, eller? Kunne egentlig bare gitt på helt 100% her, men ja. Let's go, sier jeg bare. Let's go. Tre stjerner på 3 minutter, da. Ok, ja, men det skal jeg forklare. Forhåpentligvis. Men fortsatt Aston Martin min er raskere enn her, ass. For å si det sånn. Det er raskere. Jeg er ikke så veldig happy for at det er mørkt, eller.
Jeg tror det kan bli litt vanskelig. Ok. Vi skal vi opp der, eller? Nei, vi skal ikke opp der. Ok. Halvt minutt igjen til å komme oss opp. Shit, ass. Jeg vet ikke om det er sant å gå. Helt ærlig, jeg vet ikke om det er sant å gå. Jeg prøver å si det, kan jeg i hvert fall. Kom igjen. Ingenting kommer til å toppe det her, kødder det. Har du kjørt Aston Martin-bilen med, eller? Kom igjen nå. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Åh, det er så sykt! Det er så sykt! Åh, hvorfor må det være helt på slutten her, liksom? Det er så sykt! Åh, for blant, det var så nære. Nå har vi alltid køddet seg opp igjen. Nå har jeg kryttet opp, nå setter den seg til høyre. Hvorfor gjør den? Du skal ikke være sånn, du skal være der, du skal ikke være der. Hva som skjer egentlig med rattet denne gangen? Så da har jeg gjort ferdig alle kapitlene på dette her World Fastest Rentals, og det har vært seriøst en blast uten like. Altså, det har vært morsomt. Det har vært veldig, veldig morsomt også. Vi kjører på, tar oss en liten spin i alle fall med Aston Martin, hvertfall det som er favorittbilen min. Utrolig, utrolig artig. Men jeg tenker det i alle fall, folkens, at jeg ønsker også å vise dere Koenigsegg-biler, som er da elektrisk eller hybrid. Jeg er litt usikker på den. Jeg tror den er elektrisk, ja. Den er også helt sinnssykt. Veldig morsomt å kjøre også, men dette er jo utrolig nok, altså min favorittbil. Uten like. Jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne ha litt av den raske bilen her, eller jeg skulle ønske at Aston Martin-bilen her kunne vært litt av den raskere, i hvert fall komme seg opp i 400, 450 kanskje maks. Det har vært bare helt sinnssykt kult. Det har vært dritfett, liksom. Men som dere ser, så sitter den jo helt sinnssykt godt på veien nå. Ja, det er helt latterlig hvor morsomt å se bilen her. Så da for det grenset er å skifte til Koenigsegg-biler, og se på denne bilen her. Jeg vet ikke helt på hvorfor den har sånn livery som det her, men jeg tror det her var en gave fra Forza Horizon-communityet, som ga meg sånn her, jeg tror det var en juleversjon av bilen. Men i alle fall, vi skal ta den for en liten spin, og se på hvordan den her er. Veldig, veldig still her. Veldig, veldig still, men den her virkelig, når den liksom for først kommer seg en gang, fy flate glassene. Helt sjukt. Vi har fortsatt 6,8 kilometer dit, ja. Kan ikke du kjøre inn her da? Så slipper du på å bumpe til meg, men selvfølgelig måtte du ta oss og gjøre det. Åh, hater biler å spille, ass. Hater virkelig biler å spille her. Skal vi kjøre da? Da har vi litt syk å dra i hvert fall. Det har vi. Men det er artig. Jeg tror jeg vil kjøre på 0,9, så spesielt bare følge veien. Sweet. Den er fin, altså. Den her er virkelig fin også. Kom igjen. Nice. Veldig fint. Turn right. Langt oppi strupen på en elefant. Jeg skjønner ikke hvorfor du skal på det lille veien her. Jeg skjønner virkelig ikke det, altså jeg vet jo på hvor den her leder den liksom. Ja, men så teit og bare at du skal inn her. Så da folkens, da har jeg satt delivery på den og sjekke på hvordan det ble nå. Mye fetere når du har den i helt svart. Da har jeg selvfølgelig så jeg ikke den der. Selvfølgelig så er ikke den her på siden. For jeg så den bare på siden her. En liten luring som har satt den der på siden. Den drittungen der. Så selv om jeg får opp biler egentlig til ganske høy hastighet, så er den fortsatt veldig, veldig følsom. Men jeg er veldig happy for at den sitter utrolig, utrolig bra. Den gjør virkelig det. Og det er... Jeg blir faktisk superhappy etter at tuneren nå faktisk blir enda bedre enn det jeg liksom forventer her. Altså, det er kjempeartig. Nå skal vi i alle fall ned her, så er det litt utsikt på hvor vi må ta, og så skal vi fortsatt. Etter vi skal da? Jo, vi skal fortsatt, skal vi til da? Eller skal vi til... Nei, vi skal fortsatt da, skal vi til da? Vi skal opp og så inn hit. Så kommer vi faktisk på motorveien. Der da. Nydelig. Ok, ja, men da kjører vi på, folkens. Da kjører vi på. Jeg er sikker, eller jeg er ikke sikker helt tatt, men jeg håper virkelig at vi klarer å nå i hvert fall 400 på den her. Det har vært så sinnssykt nice. 3, 6, 3, 9, 400. 400. Åja, det er såpass, ja. Det er såpass, så skjer det når jeg begynner å nå 400, ja. 437. Det er sjukt. Det er sjukt. Oi, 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 jeg kan ikke skje på det, vet du. Jeg kan ikke skje det der. Helt sjukt. Helt sjukt. Ja, for flott, den her er vild. Den her er vild. Altså, drit i Bugatti, drit i alle sammen. Nå er det bilen her som vil, ass. Herregud, ser jeg bare. Herregud. Er det lov til å kjøre motsatt siden, folkens? Er det lov til å kjøre motsatt siden? Er det unntak?
Det må være unntak. Det må virkelig være unntak. Kom igjen nå. Fire. Nei, og så må det selv være en jævlig trafikkelykke av fuckings biler som er der. Selvfølgelig så må det være en trafikkelykke av biler som er der. Selvfølgelig så må jeg krasje dem. Andre biler som Batman ikke klarer å kjøre, som er like dårlig som meg. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Klarer du med? Klarer du det? 4-2? Ja da, let's go, let's go, let's go. 3 stjerner. Nei, kødde du? Jo da, vi klarte det. Yes, vi klarte det. Kødde, vi klarte det. Ah, vilt altså. 4-2. Nydelig. Nei, det er sykt. Yes, folkens, det her har vært en helt sinnssykt morsom episode. Altså, fy flate hvor morsom jeg hadde på en time jeg satt og filmet denne videoen her. Det har vært helt insane morsomt. Men i alle fall, Aston Martin er fortsatt min favorittbil. Jeg ser på den sitter så utrolig bra, og det er så morsomt å kjøre den her. Kondisagen, selvfølgelig mye raskere bil, men Aston Martin, fortsatt my favorite. Så jeg vil si tusen takk for alle sammen som så på videoen. Ta oss og husk å legge en stor tommel opp. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker at du skal gjøre mer. Gjerne ta oss til med noen tips og triks, for jeg er ikke noe flink på ratt i det hele tatt. Og så får du ta oss og husk å abonnere på kanalen, og så klikk på bjella. Så takk skal vi være ved å starte igjen med en ny video. Ok, ha det godt.